Gaute Grøtta Grav, kjent som programleder for TV2s reality-suksess Farmen, skal i år være medprogramleder for kanalens sommersatsning Allsang på grensen. Gaute, som har vært elev ved Paul McCartney-skolen i Liverpool, ville ikke gi Se og Hør en smakebit på en av sine favorittallsanger, men kom allikevel med et lite musikalsk triks. Nei, men så får jeg høre noe annet. Jeg kan noen små triks nå. Fordi at kroppen kan brukes så mye rart, både positive og negative ting. Men hvis du ikke har, for eksempel trommesett da, så kan du bruke kroppen. Jeg har ikke gått av mikrofonen her og fikset det. Men her har du basstromma, og så har du skarp, og så cymballa, ok? Så gjør du sånn. Så heller du på sånn da. Nå synger jeg. Bæ, bæ, lille lam. Har du noe ull? Og sånn holdt på hele dagen da. Så det her blir trikset du kommer med? Jeg tror kanskje dette her sparer litt Se og Hør TV da, bare. Det er eksklusiv om Se og Hør TV, og så tar vi resten på Allsang.